hadde den mest romantiske daten i går. Jeg var jo helt gentleman, selvsagt. Alt var perfekt. Vi hadde mye til felles, fant vi ut. Jeg visste jo hva favorittretten hennes var. Så håper du tilbake inn. Vi hadde så mye å snakke om. Har du brekningsreflekser? Det var ikke jeg. Og vi snakket om alle de rette tingene. Eksmin var helt mulig, men nå må vi slått en gang iblant. Det var digg da. Jeg stirret lenge inn de nydelige øynene hennes. Men vi begge drakk med måte. Middagen var helt fantastisk. Og det samme var dessert. På slutten av kvelden tok vi en lang tur. Jeg har ikke råd til taxi, så vi må gå. Utrolig romantisk. Hele turen var helt fantastisk, og det var trist å si adjø. Så sex er utlukket? Ja. Men så, ut i Ingeserie, kom en gal fyr og angrer på oss. Han klarte å slå til oss sånn, så vi fikk ikke komme til stopp. Men så jagde jeg ham bort, og så ringte jeg politiet.